sabe? É com o Derek, hein, né? Jeg synes det mye bedre å ta konkurranse med hvor mange prepare to kills du kan få, ja. Ja, ikke sant. Jeg skjønner ikke helt den der defit-greia. Ja, elendig timing her, Leppe. Ja, når skal du time? Der Thomas, kom igjen, da skal du ta ham. Kom igjen, da Thomas! Da, Thomas. You can't stop me no matter who you are! Easy! Yes! Hostile machine gun. Enemy machine gun. 100 meter på deg, du. Jeg kommer å snutte. Gjør det over deg! I panser. Ah, hva faen? Jeg kommer her. Oi! Er det ikke sånn som jeg ser på kvartalsen? Å, satan i gata! Opp på bygget. Nei. Det er vanlig. Den jævern! The White Mamba 1. Jeg fikk en hostile enemy, just west of your current position. Thomas, nå vet du, han er full i kødd i kveld, altså. Jesus! Da, man! Jeg skulle knife! Hva var det for noe tull, Thomas? Helvete! Sånn, mener du? Det var feil vei! Det er faen ikke mulig, vet du! Men at du blir vel... Jeg er viper. Oh, this my shit! All girls don't feel like this! Oh, nei, sorry Thomas, det var min skyld. Ikke noe problem. Nei. Jeg skulle ha på tape, ja. Ikke noe problem, altså. Faen, noe så idiotisk. Hva faen var det? Det var meg. Så kom en... Det var deg! Det er ikke mulig, vet du. Hei, Thomas! Hei, hei! Hva gjorde du der, da?